starter, og i går møtte Frisk NM-rivalen Storhamar til treningskamp. Sommeren går mot en slutt, og isen igjen på plass i Askerhallen. Nesten 500 tilskuere tok i går turen for å se revansjekampen mellom Frisk og Storhamar. En etterlengtet revansj for hamarsvingene, som for bare noen måneder siden fortvilet måtte se Askelaget ta med seg kongepokalen hjem. Og det var ingen tvil om hvem som var mest sultne. Storhamar tar føringen med ett mål i første periode, for så å sette to til i andre. Litt ampelt blir det da Frisks Lars Peder Nagel feier over Storhamars målvakt. I siste periode banker de inn sitt fjerde, før Frisk la pucken få kjenne nettet. Trener Serge Bouvard var ikke helt fornøyd med gårsdagens treningsmatch. Well, you know, like for sure, I'm expecting much more than I saw tonight. You know, like I hope we can sit on it and you know, like see the year going away. And I feel like, you know, like it's I'm expecting much more from my players, and it's just a matter of time. You know, like we're working together, we're pulling in the same direction, so just a matter of time before everything comes together. I påvente av svar fra NHL-spiller Jeff Norton hadde de i går finnet Tuomo Kihä på isen for prøvespill. He's not in very, very, very good shape at the first place, but I saw some good things. And I feel like, you know, like it's... we're gonna send him away at the first place. I don't think we're gonna keep him there for a little while. Then we're gonna send him away and we're gonna think about it. Og det var nyheten i dag, men hold dere her på.